August morgen. Jorda ruller rundt i tåka. Mister dyna på gulvet. Sola står opp av senga. Varm i hodet. Vinduene i huset åpner øynene. Gardinene klør seg i sømmene. Holder pusten og ser. En frosk speiler seg i fuglebadet. Liljen i hagen gjesper gult. Katten ligger vindstille under hekken. Før eller siden faller et eple.